går ikke. All right. Ja, da får du en sjanse til. Da tar dere tre en pause, og så fortsetter vi etterpå. Men kan du ikke replikkene dine da? Så ryker du på ræva. Inn i eselet. I bakparten. Det straffen det, tenker jeg. Forstått? Hva? Helmax, Leir Bartnes. Ja, de vil ikke angre på at de nettopp sa det, mora. Nei. Det får jeg endelig håpe. Hva sa du, Herman? Jo. Nei, du snakker ikke når jeg snakker. Ingen av dere. Hold kjeften, jeg avbryter. Helvete. Nei, det går ikke. Hva er det der? Hva er det der? Jesusbarnet! Men hva med kofferten da? En gang til Valborg? Hvorfor det da? Jeg vet ikke. Nei, men, hva er det nå? Jeg vet ikke. Hva er det nå? Det går ikke. Jeg orker ikke mer. Jeg hever igjen. Alvorlig talt, jeg kan finne på noe. Ja, det er du som er genial. Hva pokker er det du vil jeg skal gjøre? Nei, hva må jeg gjøre? Ja, vi må bare overgi oss, ja, før vi detter ned og slår oss ihjel alle sammen. Nei, ikke det. Jeg lovte mutteren å ikke bli slått ihjel. Hjelp! Hjelp, jeg dør! Hjelp! Egon, for pokker! Ok da, så overgir vi oss. Norge kjempes, hørt land, ved denne skål vil tømme. Ja, så godt humør i dag, hører jeg. Ja, til de grader, Brøken Klausen, til de grader. Liv er herlig, snart er det jul. De tre står tent. Hva? Hadde vi ikke hørt for det jævla skapet, så hadde jeg vært i kjempehumør, Brøken Klausen. Det går ikke. Som jeg sa, det er en politisak mellom oss. Jeg fatter bare ikke hvorfor jeg må drikke det vannet. Som jeg sa, det er en politisak. Jeg har sagt det fire ganger. Og det er ikke noe sted. Jeg skal ikke si det! Ja, de drikker alt sammen. Nei, det orker jeg bare ikke. Nå må de begynne å stole på meg, fru Nilsen. Jensen, takk. Dette er jo siste gang du blir brukt som rask TV. Ja. Ok, vi tar det derfra. Nå er du sult på frakken din. Nei, faen, nå er jeg sult på frakken din. Det kan jeg bare gjøre sånn. Ok, da er jeg klar. Og ta et preventivt skritt. Og gå. Men tenk på verk, da. Du må ikke gå ned. Verk. Gå preventivt til verks. Jeg klarer jo ikke det der. Ja. Ok! Ja. Og så god som jeg var frem til det. Ja.